Er det Dennis? Nei. Hvem er det da? Bobba. Ja, men Bobba heter Dennis. Hæ? Kan du si Dennis? Nei. Jo da. Koser du deg eller verste meg? Ja. Mamma og pappa på is. Mamma og pappa på is. Og mat. Er det mat? Ja. Er det mat? Ja. Skal du... Nei, vi må ikke spise den da. Skal vi gå hjem, eller Vesli meg? Hjem til mamma? Se på kamera, da. Hæ? Si hei. Hei. Og så av det.